Jeg skvatt til i sofaen da jeg i forrige episode av 71 grader nord fikk servert et brøl som hørte cirka slik ut. Ja, noe sånt. Ja. Nå kommer det fram fra originalen, Wanda Mashadi, hva det var som egentlig skjedde her. Hva skjer? Ja, men hva skjer? Hva er det som skjer her? Jeg vet egentlig, jeg husker veldig lite da, fra hva som skjedde, for jeg husker bare at jeg plutselig fikk dritvondt. Klarer du å sette deg? Jeg vrikker ankeren av å gå på flat mark, eller en grusvei da, bare sånn til eget forsvar. Jeg vrikket den, og så hørte at det knaste! Så måtte vi vente i nesten halvannen time totalt da, på at det skulle komme en bil og kjøre oss til legevakta. Så du dro på legevakta? Ja, da hadde det blitt bestilt røntgen-time. Jeg tror det var ultralyd også, jeg tror det var begge deler. Jeg hadde jo ikke røket da heldigvis, men det var en kraftig forstyrrelse da. Ja, og greia var at jeg løy jo dagen etter når de spurte hvordan det gikk og sånn. Så sa jeg sånn, nei, det har blitt bedre. Men det var jo krisevondt da vi gikk oppover Gaustatoppen. Men så tenkte jeg sånn, hvis dette er det jeg må gjøre for å ikke bli tatt ut, så gjør jeg det.